på. Sær, bergenslys. Veldre til helvete vekk. Vær litt stille! Jeg får vondt i ørene! Bergenslysen får vondt i ørene! Sånn gjør vi den. Så enkelt er det. Neida. Men Richie, han gleder seg utrolig til å feste med alle sammen her. Og spesielt med Woodstock. Er dere våkne, eller er dere fulle av LSD alle sammen? Fulle av LSD, ja. Ja. Ikke helt våkne. Ja, hva er det? Morsa. Det var en gang en helt kongebuss. Den het The Beast. Den skulle tatt seg ut. Hæ? Den skulle tatt seg ut. Neida, men Du, Richie. Du sa du hadde noe lomma i sted. Åja! Det er bare budsjettet til visirens døtre. Nei. Ja, men så har vi jo Metropolis. Metropolis, eller Metropolis. Eller Metropolis. Ja. Det var Metropolis. Litt morsomt, sier Richie her. Få maken til mindre heite jenter skal man lette jævlig lenge etter. Richie, ass. Neida, men Richie har ganske mange venner. De sitter der inne nå. Vi får nesten få dem fram. Hei, gutta! Nei, det ser ikke ut som den kommer ut sånn. Skal vi ta oss og lokke dem ut, da? Of the richest kids in the world. Richie. Thank you.